Jeg er på Holmsbø i Hurum. Det er 13. august 2012. Og her kommer et nytt innlegg i Eldars lille videoblogg, musikk, pedagogikk, hvor som helst og når som helst. Vi har hatt foredrag med Håvard Tjora i dag, og det var interessant på mange måter. Han har en del interessante perspektiver, blant annet på lærerprofesjonen, som jeg synes vi bør bruke mye tid på. Nok om det akkurat nå. I dag er jeg mer i spørsmålmodus enn i svarmodus. Fordi Håvard Tjora, han kommer ofte tilbake i foredraget sitt, tilbake til det med å få forklart elevene så de forstår, så de ikke faller av. I forklaringen så sier han at vi bruker ofte for lite konkreter. Vi bruker konkreter med de små elevene, men etter hvert som elevene blir større, så forventer vi at de kan tenke abstrakt. Det er det en del elever som ikke kan, eller ikke er like gode på, og som dermed faller av. Musikk er abstrakt. Og i musikkfaget handler det veldig ofte om opplevelse mer enn forståelse. Men vi har også der i det faget emner og temaer som handler om konkret kunnskap, som vi skal forstå. Så i hvilken grad kan vi bruke konkreter i det faget? Er det nyttig? Som nevnt, det er mer i spørsmålmodus enn i svarmodus i dag. Hva kan vi gjøre for å være konkrete? På musikkpedagogikk.no så har jeg lagt ut noen rytmekort. Er det et hjelp i konkretisering av undervisningen? Hvilke konkreter kan vi bruke når vi skal ha med musikkhistorie å gjøre? Tenk på forståelsen av tid, forståelsen av når de forskjellige epokene i kunstmusikken fant sted, tidslinjen, forståelse av hva, når, forståelse av ulike elementer i musikk. Finnes det måter vi kan jobbe konkret? Vi vet at en del elever sliter med det abstrakte. Hvis du har noen ideer eller tanker om dette, så vil jeg sette stor pris på om du vil kommentere, enten her på YouTube, i kommentarfeltet, eller på musikkpedagogikk.no/nettverk. Hvordan kan vi konkretisere i musikkfaget?